Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin, og i dag så det tirsdag, det søvangen tirsdag, min favorittdag. Mappen vi spiller på Aftermath, det SK7, og det noen av chatten her som sa, hey Norvin, Norvin, jeg streamer, det kjempekult at dere kjenner meg igjen. Det synes jeg ekstremt kult, og ja, i dag så har jeg lyst til å gjøre det kjempebra på Sony Games. Jeg har spilt veldig mye Sony Games i helga, det har vært veldig artig faktisk. Jeg har spilt veldig mye GTA 5 siden jeg har kommet på PC, jeg har spilt veldig mye CSGO. Endelig så er Master Guardian, et eller annet, den med AK-en, den med en gul AK-en. Det kjempekult. Ok, nei, da må vi starte det, 3. Ja, så da, Norvin er mod hos Preps Dennis, akkurat som meg. Ja, sant, kanskje han... Hæ? Ja, kanskje han er mod. Da må han være ny. Uansett, yes, vi fikk en Stone Axe, vi fikk en Flint & Steel. Skal bare... Nei, hvorfor hever vi ut den? Nei, åh, hvorfor gjorde vi det? Den trenger vi jo. Ok, uansett, skal vi se nå. Vi fikk sverd med en gang. Superb. Superb. Emma Gamer hoppet rett ut av den. Han hoppet rett ut av mappet. Det skal jeg ikke si noe på. Artig, artig, artig. Det er mange spiller igjen, skjer at Dale, spillerantallet Dale, forsiktig, sakte, men sikkert nedover. Og vi skal komme oss til stranda for å se om vi får plukke opp noen items derifra. Så skal vi springe bortover. Tommeplace, ja, jo, faktisk kan jeg moderator på Prebstendeserveren, det stemmer, det gjør da. Nå har jeg tenkt meg litt godt om her også. Det må vel kanskje litt synes jeg sånn, siden han kom inn, tror jeg. Siden at han har ikke sett så veldig mye til, men det er kult, alltid kult med nye moderatorer. Så jeg fikk en bedre change chestplate, det superb, superb, oh, si merci beaucoup. Jeg ikke fransk, just saying, jeg har ikke fransk. Ok, der har vi en sverd, vi må prøve å fjerne alt av sverd og sånne kister nede på her. For det kan være et veldig kraftig våpen for å drepe oss. Og det vil vi helst unna. Fordi det er vi som skal vinne her. Det er vi som skal vinne. Det har jeg bestemt. At det er vi som skal vinne. Ok. Vet du, skyter jeg. Jeg overlever. Jeg er Norvin. Den klarer ikke å ta meg. Ok, kanskje han der klarer det. Men han der får bare spring. Ja, pigg av. Pigg av nå. Nå kjører ni pigg av. Kommer han? Skal vi se. Vi bare organiserer nå. Der. Står du her, eller? Står du her, der, sa du? I'm silence! Er du stille, fyr? Ok, ikke rop, ikke rop. Han er stille. I'm silence. Shh, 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 shh. Vær still. Shh. Åja, nå skjønner det flere folk også, ja. Nei. Ikke ta meg, vær still. Ikke ta meg. Det er så fake når det er 2 mot 1! Nei! Det er så fake når det er 2 mot 1! Det er så fake når det er 2 mot 1! Det er så fake når det er 2 mot 1! Nei! Ok, vi hopper inn i en ny sånn gjensi. Ok, vi er inne på en runde, også et splittert map som Hive akkurat har fått inn, som heter Kondas. Kondas, ikke Hondas, for det er et... Merket, byrmarker, etter han. Å du, luring, du tok fiskestangen med. Jeg skulle fiske fiske nå. Jeg skulle på fisketur, så tar du fiskestangen med. Hva er det for noe? Nei, dragonnisse, eller diggernisse. Du tok fiskestangen med, da får du lide. Da får du lide. Hvis ikke jeg får sitte her da. Med... Oi, diggernisse, prøv å ta skista med også. Ikke smart, digger nisse. Ikke ta den der, nei, for den er min. Tusen takk. Da har jeg fått det jeg trenger. Greit, vi skal komme oss bortover her for å se om, for å ta kista borti her, faktisk. For å ta kista borti her, for her er det en stensverd og en golden chestplate. Og nå ligger det jo tynt an. Du vinner jo ikke når jeg har armor, vet du. Hallo, jeg er nesten fullt armor, og du kan jo ikke gå og fighte meg. Da må du være profesjonell, da må du være proff med fiskestang. Og det så jeg, du er ikke profesjonell med fiskestang. Jeg skal ikke si noe selv egentlig, for det er ikke noe profesjonell med det jeg heller. Jeg bare synes det er dritartig å gjøre det selv. Ok, sidejet. Beklager, ha det bra. Profly. Der ja, du kan hoppe ned dit. Oi, her har jeg fått et svært slott også. Skal vi skjønne, vi har ikke noe her til oss. Vi har ikke noe bue.
Vi har ingen, nesten verdens, ingen verdens ting. Hvordan kan det gå til du? Hvordan kan det gå? Det er en litt kua her, sånn du har tilgang på mat, det ser jeg. Det er jo... Nei! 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 Du må ju inte göra sånt. För jag ska ta dig. Jag ska ta dig, Bella. Där var så en Magic Molly. Magic Molly. Kan ju dricka lite sån magi av mig. Var snäll. Jag vill ha magi. Magi. Och nej, du är där du. Okej, du är på andra sidan. Då måste vi försöka komma oss in där då. Det med det klart blir mer på det här. Och Magic Molly, beklager. Men nå ser det veldig ille ut for deg. Wow, kanskje det. Kanskje ikke. Vi fikk endelig bue for noen arrows. Nope, det gjør vi ikke. Men da er målet vårt i alle fall å prøve å klare å finne arrows. Du skjønner, vi får ikke det der. Vi kan gå i markedet her. Så skal vi finne noen arrows da. Så kan vi bare ha godt utsikt etter om det ikke er flere her nå. Det er chain helmet. Vi har... Ingenting her, vi har ingenting der, og vi... Jo, her har vi noe, her har vi noe. Wow, der har vi noe. Flottings, flotters. Meget fantastisk. Ok, nei, flottings, da har vi fått et nytt filet. Ok, vi må bare vise dem litt sånn gear hva vi har. Fordi, ok, vi må kanskje ikke gå ut her. Skjønner, her på PP er på 1.8 nå, og det er ikke akkurat den beste PP-lunchen på å PP er på. Rett og slett. Jeg får skjønne her, men du klarer faktisk å se meg. Ok, jeg tror kanskje vi skal klare å prøve. Jeg skal prøve kanskje å PP-en etterpå, men det er jeg litt usikker på. For det kan være at du klarer å ta den da. Skjønner. Jeg create faktisk med bedre legging så. Fullt, nesten helt fullt chain armor. Mange bare boots nå. Skal vi se om vi klarer å finne dem. Du har ikke arrows, du. Håper ikke han har arrows, for da sliter vi. Da sliter vi. Spis litt fisk også, kanskje. Og han der hadde arrows, da. Han der, hvem er dere da? En uspiller også. Tjekkisker, kanskje. Det var ikke meg, det var ikke meg. Det var ikke meg, det var ikke noe som skjøt arrows, jeg lover. Det var han der. Nei, åh, det var for sent. For sent der. Noen er for sent der. Jesus. Jesus and holy grind. Holy grind. Mama told me some week ago that we don't know. Wow, jeg har en arrow i brystet. Jeg skjøtter meg selv i brystet med en arrow. Nei, beklager. Her er det ingen team. Beklager. Jeg liker ikke teamers. Selv om jeg teamer noen gang selv, men... Ja. Men gjør ikke alle sammen det. X, I, 1, 3, 4, 9, 1, 1, 1. Luka. Vil du fighte? Eller vil du ikke fighte? Backstep, har ikke jeg anelse hva jeg er. No idea. Og Buvid, der skjønner jeg, der. Enchanta, sverd og i sharpness 1. Tusen takk, det var hyggelig. Men jeg hadde ikke noe arrows da, wow. Vi sliter ikke med å få arrows. Det er så synd at vi sliter med det. For det er så viktig. Vi trenger så mye. Vi trenger arrows så fryktelig mye også. Og jeg tar inn på Vuvid igjen. Så vi nok en gang klart. Hold på å wrecke nys altså. Get wrecked, mate! Han er oppe nå og har det godselig skjer i hvert fall. Vi tar ingen damage. Vi tar den ganske rolig, for det er vi som fører tern. Og der må den perfekt gå. Wow, troubles here. Hvor skal du ha den lille luring? Jeg skjønte at det var en fyr bakom meg. Og enda en fyr der også. Det er enda en fyr. Wow. My mama. My pizzeria.
Ok, skal vi se. Ok, tugge. Klarer å se det. Åh, vi fikk noen fine hits der da. Åh, der tok vi det. Hvem er det der da? Det er Wood igjen. Du gir det aldri. Åh, nei, nå har du Elvås, du. Nei. Da pigger vi av når du har arrows. Da pigger vi av, vet du. Herregud. Nei. Du skal ikke fighte folk med arrows her, vet du. Nei. Det skal ikke jeg. Så overhovedet skal ikke jeg gjøre det. Nei. Men jeg kan gjerne plukke opp dem, da. Det synes jeg er hyggelig. Plukke opp pilene dine, det synes jeg er hyggelig. Nå er jeg stenredd for at du skal bare komme ut med en liten sånn callback her. Og bare, se der da, snett opp. Jeg ser ingenting, eller vet du, det er så mørkt. Der da, tok vi det ut også. Easy peasy lemon squeezy. Tror jeg. Så får vi bare håpe ting skjer nå, for jeg ser absolutt ingen verdens ting. Og vi har ikke mat heller, vet du. Det er det verste, men det hadde den... Det hadde Erik, vet du. Han hadde litt renne armor til meg. Det er flott. Jeg mener mat, men han hadde litt mat til meg. Sånn, og der, og der, og der, der. Sånn. Get cobweb, apple, raw beef, og... Cookie? Frem med. Ja, vi spiller mot August, SX, og X, X i Luka. Det er dem vi spiller mot, dem som er konkurrenter våre, yes. Som alle skal prøve å ta ut. Og han hadde, han enchanta, what? Hadde han sånn enchanta, sånn kul ting, spag ting, eller? Hadde han det? Hadde han det? Ok, han er ikke til Luka der, han slår det ganske fint ut. Ok, skal vi skjønne, kanskje vinner her. What? Hva skjedde? Hva skjedde? Hæ? Vi gikk ikke til å slå han en gang, jo. Hæ? What? Nei! Jeg er så dårlig! Åh, herregud! Nei, jeg må si tusen hjertelig takk for å stoppe videoen. Jeg var litt sånn freak out hva som skjedde der. Jeg skjedde nesten ingen verdens ting, eller fordi det er sollys fra skjermen rett ned på skjermen min, og det skjedde nesten ingenting. Så jeg ser alle hver minste detalj av hva sånn dritt er sånn der på skjermen. Men uansett, jeg må si tusen hjertelig takk for å stoppe på så gang en tirsdag. Jeg synes det var veldig hyggelig. Du får sette en tommel opp, dette tar jeg 2 sekunder. 1, 2, har du gjort det? Har du det? Kommenter, abonner, og så snakkes vi i morgen med en splittes ny video. Mitt navn er Norvin, over og ut.